er vi i Oppdal. Skal kjøre NM i storslalom nå i dag. Det er jo helt nydelig vær og forhold, så er det bare å kjøre på. Veldig bra. Ja, jeg synes alle er flinke. Det har vært topp så langt. De har jo gjort en enorm innsats med å tilrettelegge her. De fikk jo nesten en meter med snø, og de har jo holdt på en hel uke med å vanne og styre på, og har jo en veldig fin såle i bakken. Så det er jo imponerende. Det er i det store hele like forhold så langt man kan få det til for alle løpere. Jeg er 79 år, ung, og har ikke tenkt å gi meg enda. Det har jo vært interessant. Det var kanskje mer krevende enn man skulle tro. Det var flere som brøt enn hadde regnet med. Første pulje og toppseeding i World Cup og inn til og toppresultat i NM 2021. Leif Christian Nestvold Haugen. Det var deilig. Det var, NM er jo, det er jo tøft da. Det er ikke bare å stille opp og så hente hjem en Norgesmestertittel. Det er mange som er sultne på den, så måtte mobilisere litt. Jenta var litt spent for dagen. Det har vært en lang pause siden Lenzreide egentlig, så det har vært mer plog og kjøre med sele på han mellomste gutten vår. Så man våkner jo fort når man skal kjøre ned hovden. Følte vel at det var grei kjøring, altså ikke noe sånn super, men det var bra snittfart. Lite feil, så jeg tenkte at det ga meg i hvert fall god selvtillit på at det er godt nok til å kjøre fort. Så det var egentlig bare å prøve å gjøre det sammen. Jeg synes jo de var ganske tent da, ut av start, så jeg kjente liksom litt på pulsen faktisk, at jeg måtte mobilisere. Det var, de ga gass da, på toppen. De var nok med og piska meg i dag. I morgen så er det slalom i The Hill. Det er bare å stay tuned. Kjenne Haugen. Ja, det var ikke så verst enn Haugen. Det var ikke med mye denne gangen her.